Hallo folkens, det er lille julaften og vi skal åpne opp luke 23. 23. Hva får vi deg? God lille julaften alle sammen. God lille julaften. Et romskip. Det er noe slede. Åh, det kan jeg også være. Sånn. Er du ferdig? Ja. Kult. Hva slags slede er det, slede? Ja. Tøff. Mm. Det var det som kom ut av luke 23. Ja. Da ses vi i morgen. Det gjør vi. Ja. Ha det bra, folkens. Ha det.